Første turen, en båt, no fix. Hadde et lite, jeg tror hva det var for noe, men det var noen kjenning der. Ellers er formen jævlig dårlig. Men været er jo så sjukt. Fisken i sted, og fy faen den er svær den her. Faen i helvete den er stor. Fy glas, å satan. Oi. Okay. Nu är jag färdig.